Så det er all grunn til akkurat nå å sette seg ned og tenke veldig godt gjennom, både på som filosofisk og moralsk og samfunnsmessig plan, hva kan dette føre til? Fordi vi kan ikke basere oss på det som har skjedd før. Dette er nytt. Man tenker gjerne på forfattere som individualister, men i Norge er hele det litterære systemet bygd på solidaritet. Og en veldig sånn grunnleggende tanke på at den bestselgende forfatteren skal få like mye royalties som den som er langt nede foreløpig på salgsstatistikken. Og det gjør at vi faktisk kan satse på en voldsom bredde i Norge i litteraturen vår. Sånn at man kan si at de etablerte forfatterne gir avkall på penger som de potensielt kunne ha håvet inn ved å forhandle seg gode avtaler med forlaget, mot at de mindre etablerte skal få mer. Så det med individualister, ja, kunstnerisk sett, men solidarisk overhodet ikke. Så der stiller Norge i en ganske særstilling, og det har gjort at vi har relativt gode ordninger for stipend og vederlagsordninger og sånt, som den solidariteten er med å vedlikeholde. Det ene går på rett og slett hva slags litteratur er det vi som samfunn skal være med å stimulere med, særlig med penger da, som det blir et spørsmål om ofte. Hva slags grunnleggende kvaliteter er det vi leter etter? Hva slags litteratur er det som trenger drahjelp fra kollektive ordninger, og som ikke kommersielt sett ville kanskje overlevd på egen hånd da. Der er det jo ulike syn på hva er det riktige her, sant? Hvor skal vi sette inn støtet for å virkelig bevare kvalitetslitteraturen? Og hva er kvalitetslitteratur? Sant? Og det er en superviktig diskusjon som vi må ha hele tiden, som foregått i kunsten i tusenvis av år, liksom, for å drive kunsten videre. Og det er ikke en farlig diskusjon. Det er en veldig nyttig diskusjon for alle som leser og skriver, for da er man med på liksom, å pushe grensene for hva retning litteraturen skal utvikle seg. Da. Det er det ene sporet jeg synes er veldig viktig og interessant akkurat nå. Og så er det jo selvfølgelig, som i alle andre bransjer, det teknologiske skiftet. Og da snakker vi både kunstig intelligens, men vi snakker også om teknologiske plattformer for å distribuere litteratur, sånn som lydbøker og sånne ting, som endrer konsumet vårt, endrer måten vi leser på, og til slutt kanskje også endrer hva vi leser. Sant? Så der skjer det jo veldig mye som påvirker forfattere indirekte. Tror du at litteraturen er troet? Jeg tror at litteraturen er truet på den måten at vi er i ferd med å skape et instrument som vi ikke vet konsekvensen av, særlig når det gjelder kunstig intelligens. Det er lett å sammenligne med sånne andre teknologiske skifter som har vært opp gjennom historien. Ja, vi fant opp kopimaskin, vi fant opp trykkpress og sånne ting. Men det her er helt grunnleggende annerledes. Det her er en teknologi som kan ta avgjørelser på egen hånd, som kan ta over den kreative prosessen, mens det andre har vært instrument som kan mangfoldiggjøre, på en måte gjøre oss mer effektive og sterkere. Så det er all grunn til akkurat nå å sette seg ned og tenke veldig godt gjennom, både på som filosofisk og moralsk og samfunnsmessig plan, hva kan dette føre til? Fordi vi kan ikke basere oss på det som har skjedd før. Dette er nytt. Hvis du var 15 år i dag, ville du da være blitt forfatter? Jeg visste ikke at jeg skulle bli forfatter før jeg var ganske voksen, så nei, jeg hadde aldri den grunnleggende forfatterdrømmen. Jeg likte å fortelle historier, jeg likte å lage ting, jeg likte å skape, men for meg var det en veldig fjern ting å kunne kalle meg forfatter. Det var noe som var langt der oppe, helt uoppnåelig, så det turte jeg på en måte aldri å drømme om. Men jeg håper jo at det går rundt en masse 15-åringer der ute som har den drømmen, har lyst til å formidle og lyst til å nå ut med sine historier og sitt måte å se verden på, og brenne inne med ting som det bare må få utløp for, liksom. Og at ikke vi mister den, at boka har den posisjonen, at ikke alle har lyst til å bli influenser for å liksom få ut sitt verdenssyn og sånt. Da handler det gjerne om litt andre verdier, spør du meg. Men jeg tror nok mitt 15-årige jeg ville vært like håpløst opptatt av totalt ulitterære ting som jeg var den gangen, den dag i dag også.
Når hvis det sitter en ung person der ute som har lyst til å bli forfatter, hva ditt råd til den personen da? Mitt råd til den personen rett og slett å lese bøker og skrive. Det kun 2 ting som funker for å bli forfatter. Du må lese, skrive. Det finnes ingen snarveier, det finnes ingen lure markedsføringsstunt du kan gjøre for å bli forfatter fra en dag til en annen. Det blir du kun gjennom å faktisk leve det skrive- og leselivet. Den romanen foreløpig såpass langt unna at det vanskelig å si hvor vi lander med familie. Og det ikke sikkert den babyen skal være med i det hele tatt. Men den jo sentrert rundt en veldig tett familierelasjon mellom en kvinne og en mann som har valgt å forlate samfunnet og sivilisasjonen som vi kjenner det, å flytte ut og isolere seg fullstendig på en fjordgård på Sunnmøre, et stykke godt inn i fremtiden. Og det et forhold som får en veldig abrupt slutt i det han får en meteoritt i hodet, rett og slett. Jeg kan jo bare snakke ut fra mitt forfatterskap og min familie og min bakgrunn. I mine bøker så det jo veldig ofte ikke arvesynden. Det ikke den store mørke hemmeligheten i familien som ligger langt tilbake, som styrer ulykkeligheten i så fall. Det veldig ofte samfunnet. Det veldig ofte krefter utenfra som setter det parforholdet eller det far- og barnforholdet under press og søker å forme det på en eller annen måte i samfunnet sitt bilde. Altså sånn, familien skal passe inn i en moderne identitet og så videre. Så det veldig ofte min forklaringsmodell, og det tror jeg kanskje henger sammen med min familiebakgrunn som har vært trygg og god. Familien har representert liksom en veldig sånn, et sted som var veldig, veldig trygt. Og da at liksom, trusselen kommer utenfra, den kommer ikke innenfra familien. Det kanskje en ting som savner ofte i moderne liksom, samlivs- og relasjonslitteratur og sånt, at forklaringsmodellen gjerne litt freudiansk og litt tilbake i tid, og det liksom det som hviler der, og så ser man kanskje ikke utover på alt det som kommer utenfra da. Det tror jeg mange familier opplever i dag, at det presset om å være vellykket, det om å liksom være den ideelle familie, den samsvarer ikke nødvendigvis med sånn som man har lyst til å være en perfekt familie. Det finnes en annen perfekt familie der ute som man prøver å forme seg etter. Og det skaper jo store problemer både for foreldre og barn. For hvert menneske som finnes der ute, så finnes det en type verdi av litteratur. Sant? Jeg tror at alle kan finne den, men den ikke lik for alle. For noen det eskapisme og underholdning, for noen det å leve et annet liv, for noen det å tjene 200 kroner fordi du selger den i bokhandelen. Det finnes så mange typer verdi, så jeg er forsiktig med å komme med en fasit. Men jeg tror genuint at alle som får en inngangsbillett, en eller annen luke inn, i stand til å finne den verdien, og den stor.